President, regjeringspartiene burde være fornøyd med at den har en opposisjon som stiller krav og spørsmål. Slik kan vi alle bli bedre. Det motsatte er selvtilfredshet, og det er ikke å anbefale, president. Det har skjedd store endringer i barnehagesektoren de siste årene. Jeg vet det svært godt selv, fordi det er 34 år siden jeg ble utdannet som førskolelærer og startet å jobbe i den sektoren. Og jeg var ordfører i en kommune som hadde full barnehagedekning før barnehageforliket ble fattet i denne sal. Jeg vet også at noen barnehager er bedre enn andre. Det var det da, og det er det nå. For det er en ting som ikke forandrer seg, og det er at gode barnehager kjennetegnes av dyktige medarbeidere. Barnehagen blir aldri bedre enn de som jobber der. Kompetente og kunnskapsrike ansatte er forutsetninger for å gi barna trygge og gode oppvekstvilkår og rom for egen utvikling. Ikke minst er nettopp kvaliteten på lederne i barnehagene på alle trinn viktig. Høyre er bekymret for at rekruttering av pedagogisk personal i barnehagen går for sakte, og tall fra Utdanningsforbundet viser jo at antallet dispensasjoner i barnehagene kan nærme seg opp mot 7000 i løpet av 2012 om det ikke skjer endringer. Og det arbeidet mener vi går for sakte. Derfor etterlyser Høyre mer initiativ og flere tiltak for å styrke rekrutteringen og kompetansehevingen i barnehagen. Det er kjente problemstillinger dette, og det har det vært i flere år. Hvorfor har det tatt statsråden så lang tid å komme på banen? Høyre vil styrke arbeidet med etter- og videreutdanning av de som arbeider i barnehagene, og da er det viktig at alle ansatte får ta del i det kompetansehevingsarbeidet, sånn at også de ufaglærte assistentene som jobber der kan få økt sin kompetanse. I tillegg så er vi bekymret for de manglene ved førskolelærerutdanningen som NOKUT har pekt på, ref. Prop. 1 2010-2011. En førskolelærer er en leder for barna og de ansatte de har ansvaret for, og vi mener at ledelsesfokuset i førskolelærerutdanningen bør styrkes, og vi mener derfor, eller vi er i hvert fall ganske glad for, at statsråden vil ta med seg dette innspillet inn i den videre arbeidet med den fremtidige førskolelærerutdanningen. Forslaget om inntektsgradering sier statsråden at alle inntektsgrupper har fått redusert betaling etter 2002. Nei, de har ikke det, statsråd. Det var ikke slik i Oppegård kommune da jeg var ordfører der, og da minsteprisen ble innført. Vi hadde mange flere trinn på inntektsgraderingsstigen enn det som ble resultatet etterpå. Mange av familiene som lå på de nedre gruppene ble derfor løftet opp og fikk høyere barnehagebetaling. Det er et problem, og jeg kan ikke forstå hvorfor ikke regjeringspartiene kan støtte Høyre på de 150 millionene vi har lagt inn i vårt alternative budsjett, som en håndsrekning til de med lavest inntekt, som nå betaler en høyere barnehagepris enn det de i mange kommuner gjorde tidligere. Høyre mener at språkkartleggingen er viktig, men den må også nå alle barn, både innenfor og utenfor barnehagene.